President. I dag er det ventet 22.005 flyvninger i europeisk luftrom. Klokka 9 så var det 3.526 i lufta. Av disse var 155 forsinket mer enn 30 minutter, hovedsakelig på grunn av været. For å håndtere denne trafikken trengs det en effektiv og sikker flykontrolltjeneste. For å koordinere og samordne flyten i denne trafikken landene imellom, ble Eurocontrol etablert. Norge er en del av dette systemet, og avgangstider og internasjonal trafikk fra og til Norge blir kontrollert fra Eurocontrol sin hovedsentral utenfor Brussel. Den 1. juli rapporterte VG om at det i enkelte sommeruka ville over 30 flygeleder eller supervisorvakter på kontrollsentralen på Røyken stå ubemannet. Vaktene som ikke er fylt opp vil få konsekvenser for regulariteten i flytrafikken på Østlandet, sier leder Robert Jønnes i Norsk Flygelederforening til VG. Den 11. juli sier pressevakt Marianne Hornes at det ikke kan garantere at alt kommer til å gå som normalt utover dagen. Torp og Rygge hadde da allerede vært stengt fra mandag samme uke. Tirsdag kveld var flytrafikken forsinket rundt en time. Samme uke ba flyselskapet Norwegian NH Luftfart om å koordinere et møte mellom Avinor og flyselskapene Widerøe, SAS og Norwegian. Informasjonssjefen i Avinor beklaget og håpet å få løst dette underveis i størst mulig grad, slik at passasjerene av flyselskapene skulle slippe flere slike hendelser. Så skjer det igjen. 20. juli på ettermiddagen melder Avinor at det kan bli forsinkelser på Oslo Lufthavn, Gardermoen, Sandefjord Lufthavn Torp og Moss Lufthavn på grunn av underbemanning ved Røyken kontrollsentral. Senere opplyste det om at det var tilstrekkelig bemanning ved Røyken, men på grunn av akutt sykdom blir trafikkapasiteten i luftrommet redusert. Dette vil skape forsinkelser i flytrafikken på Østlandet utover ettermiddagen, samtidig som det jobbes kontinuerlig for å bedre situasjonen. Det er ikke første gang akutt sykdom inntrer i denne bransjen. Ifølge Eurocontrol hadde Gardermoen flest forsinkelser av alle flyplassene i hele Europa i juli. Og dette er et område som er absolutt lavest når det gjelder trafikktetthet i Europa. Forsinkelsene pågikk i perioden 1. juni til 27. august i år. Tilsammen 1876 SAS-flyvninger ble rammet. Ifølge direktør Lothe i NH Luftfart tapte flyselskapene anslagsvis 100 millioner kroner. Men ikke bare flyselskapene hadde tap. En rekke virksomheter som ikke kunne gjennomføre planlagte aktiviteter eller ble forsinket hadde tap. I særdeleshet gjaldt det turistnæringen. For øvrig sterk irritasjon hos andre reisende som enten var sittende og vente eller som aldri kom dit de hadde planlagt. Vi oppfatter det som positivt at direktøren i Avinor ikke utelukker at økonomisk kompensasjon kan komme på tale i den sammenhengen. Luftromskontroll er en statlig tjeneste vi betaler dyrt for i Norge. Vi forventer at det skal fungere. Mangelen på flygeledere i sårbare perioder kan selvsagt ha mange ulike grunner, men det kan ikke være tvil om at det er uakseptabelt at mangel på får så store konsekvenser som i sommer. I september måned reiste 4.247.584 passasjerer til eller fra en av Avinors lufthavner. Det er en økning på 3,2% i forhold til fjoråret. Utlandet øker mest med 8,4%. Den økningen vil mest sannsynlig fortsette. Det er lite som tilsier at denne økningen ikke vil fortsette. Derfor blir konsekvensene med en ustabil flysikringstjeneste enda større i fremtiden. Avinor er en monopolist i utførelsen av denne tjenesten. Det er derfor særdeles viktig at rette stor oppmerksomhet på effektiviteten og kundefokusering. Konsernsjefen i Avinor antydet tidligere i høst at trafikkforstyrrelsene i trafikken kan henge sammen med et reelt kulturproblem blant enkelte ansatte. Det er ikke første gang vi hører om konflikter i denne tjenesten. Det kan synes som det er behov for en fokusering på kunderetting av bedriftskulturen i flysikring, slik at Avinor
ikke igjen skal sette seg i en slik situasjon som vi hadde sist sommer. Jeg ser frem til statsrådens tilsvar.